Dette er gutta. God dag alle sammen, og når du hører min stemme, da er det gutta på golvet, og det er gutta på golvet nummer 4 i herrens år 2023. Og valgkampen går for vilt, det skal vi snakke mer om, men først skal jeg presentere våre gjester. Mitt navn er Trond Vatne Tveiten, og med meg alltid har jeg... Altid har jeg... Okay, da... Trond Knudsen! Åh! Jeg ligger på lugaren og runker så faen. Jeg fikk ikke med meg at vi var på luften allerede. Nå faen meg nå like før Marit Vanke kom på døren her, og vi skal kose oss litt grann her. Det er vi jævlig stas. Nei, bare kødda. Det er Anders Skoglund her da. Men jeg tror faktisk det stemmer at hun Knudsen har besøk av Marit Vanke på lugaren. Men det får han fortelle om selv. Yes, nei, men hold igjen, og takk for sist, og kjekt å være her igjen. Ja, og da kan jo jeg gjerne, så er Trond Knudsen, presentere meg. Jeg er faktisk ikke på lugaren. Jeg er hjemme på soverommet med en konjak. Oi! Hellig jævel! Ja, jeg kan ikke drikke. 72, faktisk. Hæ? Litt konjak av en kompis i går, og så kunne ikke jeg drikke. Så jeg tenkte, nå skal jeg snart på jobb, så da tar jeg den konjaken. Kan du dyppe kuken i konjak, og så kommer man bare et banke, og... Nei, ok, jeg skal gi meg noe. Ja, bare et banke. Okay. Det er jo hun der som er ordføringen til Høyre i Bergen. Ja, Bergen. Tidligere daglig leder i Bergen Næringsråd. Jeg tok det ikke den en gang. Skjennom. Marit Wanker, like... hjelper Knudsen med wanken når han er på litt for lenge på kjøst til kjøst. Ja, men vi snakker om ordfører, for nå har jo Bergenslisten, vi må diskutere Bergenslisten, vi kommer jo på valgkampet. Ja. Det er jo ikke tvil til at Trond, altså, jeg beklager, han har et innlegg i Bergens Tidende. De som har sagt det, jeg skal gi dere debatt. Ja, det er det er en helt grei titel på innlegg. Men så kommer underskriften her. Rune Bakvik og Kristine Meier er utydelige politiske skygger. Mm. Og du er liksom ja. Under det, så skal gå på innholdet etterpå. Der er en byrådslederkandidat. Altså, ok. Hold your fucking horses litt grann. Og til og med bompengelisten siste gang til valg. De stiller ikke opp med byrådslederkandidater. Vi skal faktisk... Altså det er sånn som partiet i Kristensen tid. Det var i 2009. De begynte å dele at her er en fremtidig utenriksminister i Norge. What the fuck? Ja, han er ute og... Tipsplass igjen store ting, altså. Og han er ute... Sånn Tystad er ute og... Nei, ja, det... Nei, det er at... Bakaviken og hun byrådsleder kandidat til Høyre, hun Meier er en skygger i forhold til han, og skygger og liksom i dag var han ute med nå har jo en Facebook-side som heter I Åsane, som der er en saklig debatt på om bybane til Åsane, og da hadde jo nylig hadde Trond Tystad en innlegg på Facebook om at alle på Åsanes siden gikk i strupen på han. Han ble så dårlig behandlet der. Og buhu, ja, for en helt, du er Trond Tystad. Det eneste som skjer på i Åsanes siden er jo at han faktisk blir møtt med saklig motstand mot sitt bybanestandpunkt, så han ikke klarer å svare på. Og alle som har argumenter mot Trond Tystad som ikke han klarer å svare på, de er jo ute etter han i strupen på han. Alle skal ta meg, for jeg er så interessant, og jeg er så aktuell, og bla bla bla, og nå er de redd meg, og sånn. Og det, i senest i dag, så var han ute med det der møtet der, de skal slutte å lage det der tid for hjem på TV2. Ja, så liksom, så har liksom det der, ja, hvis jeg hadde vært byrådsleder, så hadde jeg bare tatt første fly til Oslo, så hadde jeg fikset dette her. Og,
Så har vi beholdt alle arbeidsplassene. Og ordførerkandidaten var Ona Bollmann. Ja, hadde hun vært ordfører, så hadde hun vært full ordnings i bystyret, og alle avstemninger hadde gått i Bergeslisten fra Bøer. Og det, altså, det er jo... Ja, nei, det men altså, det er jo... fyren er jo kun en jævla narsisistisk fjott. Altså, det er jo helt latterlig det han kommer med, og men det var jo faktisk noe nylig, det var Høyre som bestilte en partimåling, meningsmåling nylig, og det var faen ikke Bergenslisten synlig på måling engang. De der industri og energi, de var med, de var inne med et mandat, men det var jævla Bergenslisten, de var ikke med engang på listen. Så det er jo ganske fuckings utrolig at det her minner meg litt om den der folkemakten du Siv Gørpes tid. Ja, det var masse støy og alle som elsket henne. Du fikk sperret narsissisme i gruppen på Facebook. Du skjønte til slutt at det var ikke så mye, det floppet jo som faen. Det kan jo det, men det kan jo gå som med den der bompengegreiene til han trymmen, at det bare de får inn noen folk og så bare blir det sur. Ja, men altså, du ser at du skal få inn alle avstendene i ditt favør. Forventer du det at alle andre partier kommer til å stemme med deg fordi du er størst? Det er ikke sånn det faktisk fungerer. Jeg kommenterte på Facebook-siden til denne Bergenslisten i dag. Det var noe som Anders nevnte her en gang. Det der med denne konserten, de hadde priks her. Ja. Så jeg skrev en kommentar til hvorfor denne konserten var på Riks når det liksom er bryggen det gjelder. Hvorfor han ikke var på bryggen et sted, eventuelt på Sakken eller noe sånt. Da. Og da fikk jeg svar da. Så til slutt, og Froden, da, han kjenner jo, sant? Han er Frode Hellebø, han er jo aktiv, han driver jo barn her på Sakken nå, så han har jo svart, men jeg fikk et par kommentarer på det. Vi kan vel ha flere konserter, skriver en Sigrid Monsen, og da svarer jeg, ja, for all del. Det var bare en tanke som slo meg da, og så en som bare skriver navnet mitt, og han Frode Hellebø, og så en annen, Jonny Strømme, han mener oppe på bryggen en varmere dag. Så får jeg et svar fra Frode Hellebø, så er jeg jo på Bergenslisten, og sikkert en av de som kommer i bystyret hvis de skulle komme inn med noen representanter. Vi har planer om markeringer på bryggen over Vågen. Riks ble det denne gangen på grunn av årstiden og plassensyn. Utendørs arrangementer er vanskelig på denne tiden av året. Vi kommer med mer i området det gjelder. Kan legge til at Riks og DNS og annet i det området vil og blir berørt av disse bybaneplanene. Bare så det er sagt. Okay. DNS blir berørt, ok. Det var nytt for meg. Men ok, hvordan blir de berørt? Altså at, jeg skjønner ikke helt dette, for helt ærlig. Det er veldig mye alternativ. Men altså, jeg tar jo denne der, jeg så forresten han der jævla løkrull, eller tyttebære, hadde en sånn der, noen sånne der videosnutter han laget, og om bevare bryggen, så var det sånne videosnutt fra det jævla sykkel-VM som var i Bergen for noen år siden. Sant? Ja, fjas til det jævla greiene der. Man er folkefest og majest. Men jeg tar jo bussen over bryggen nesten hver jævla dag. Og jeg slo meg senest i dag når jeg tok bussen over bryggen. Altså, det skjer ikke en jævla dritt. Det er mørkt, det er stengt ned, det er kaldt, det er ingen der. Det er ingen mennesker på bryggen. Det er ingen som bruker den plassen der, unntatt når turistene begynner virkelig å komme tilbake i sent april en gang, til oktober. Og så har du der Bergen City Marathon og 17. mai. Utover det, det er jo faen med ingen som bruker den plassen der. Altså, det er jo helt latterlig der de påstår. De fremstår det som det er... Det er sånn der sykkel-VM og uteservering og 17. mai og Bergen City maraton hver jævla dag, det er jo ikke det. Altså tro også går over det hver dag. Det er jo det er dødt, det er stille, det er ingen aktivitet, det er ingen butikker som er aktuelle for bergensere å bruke det i hele tatt. Det er turistbutikker og noen sånne sære, rare julebutikker og noen sånne jævla fjas, og halvparten av de lokale nedover, det er jo til enhver tid under opppusting. Da er jo der det er mørkt og noe sånt, og det er sånne der vinduene spikret igjen. Så at det der lokale, det der området der er aktuelt for meg. Altså på det bybanen der, så får jo folk bruke det hver dag. Du får opp aktiviteter som er aktuelt for de som bruker bybanen, butikk
parker, kaféer, ting som er aktuelt for de som bruker bybanen som et knutepunkt. Og det der er latterlig narsinistisk piss der Trond Tystad kommer. Ja, det er jo bare tøys. Jeg jobbet på Sakken i mange år, var sjefen på Sakken i flere år. Jeg vet jo hvordan det området, og i sin tid gikk jeg i lære ute på engjørningen på Bryggen og Sjøboden og det jobbet der. Altså, det var jo ikke nok evigheter siden. Men det var jo så du, akkurat som du sier, på vinteren, på en dag så dette, surt og kaldt og nordavind står i en vågen. Det er jo ikke mange folk som holder på i det området der. Torghallen er stakket. Det var jo før de fikk denne torghallen og den litt mer fasiliteter. De sto jo mer inne og drakk kaffe og tørket naglebiten enn de stod ute og solgte på dagtid. Det var jo ikke folk på torget eller den veien. Jeg bodde i Bergen i over 20 år. Og ikke en gang jeg gått opp på brygget for å handle nødvendig. Det grunnen til jeg går ned på brygget er kanskje litt på utestedet nå, for jeg har en veldig god konsertarena der nede. Madame Feller blant annet. Fantastisk utested med gode konserter. Men det er det. Handelsnæring på brygget. Den er død. Mesteparten av bryggene er enten museum, kjente kaféer og restauranter i bakgårdene der, eller en masse rekordstasjoner, et av Turhjernsforbundet blant annet, de har fått kontor oppi der. Så det her blir helt vits å si at du, hvilken næring er det, for ingen kan parkere der nede uansett, og det kommer ingen kort til å lage parkeringsplasser der nede heller. Og ja, sikkert, FRP vil sikkert smelle inn i fjellet og lage enda mer parkeringsplasser, for det er så jævla mye billigere bybane. Ja. Sant. Men så er det, og i dag, all den trafikken som allikevel går der i dag, altså, sant? Den blir jo blitt vekk, og den der bybanen, det er jo, altså, jeg skjønner det ikke. Han er Øyvind Berg, vet du. Han har vært, er vel i AP. Eller, jeg vet ikke hvor aktiv han er. Han er ute på havforskningen. Jeg er litt på Facebook med og har litt, og følger litt. Og han tar jo disse her i kommentarfeltet i BT og de der Facebook-sidene. Han har sikkert hevet ut av Bergenslisten og det der, for han har jo veldig gode argumenter. Hvor var det han? Han lastet opp noen bilder her en dag. Det var en eller annen by nedover i Europa med en sånn gammel kulturgreie og UNESCO-greie. Det. Der gikk det en lignende sak som bybanen. Det var ikke en bil, og der var det altså ingen problem, og det var kaféer, og det var greier, og den der banen kom forbi, og han sa det. Det var jo null problem, og det kokte jo i det området. Det var jo sikkert en fin sommerdag, og da koker det for så vidt på brygget nå, da, med turister og sånt. Jeg tror ikke de hadde reagert, for det er jo turistene som bruker det, og de er jo vant til sånne baner rundt omkring i verden, alle veier. Ja, hvis faen. Ja. Nei, vi kan si det, men også, jeg må bare si det at konserten, jeg tror Tor Håkon Bakke hadde jo spøkt på at han ikke var invitert, og da kom det litt sånn sure tegn. Men jeg skal gå litt videre inn her, fordi Tystad mener selvfølgelig da, at disse partiene er skygger. Og jeg går ned over innlegget, og det er ikke, altså, vis meg dere saker, og jeg skal gi dere debatt. Nå vil jeg si at Arbeiderpartiet og Høyre kommer enige i saken, men de har jo stort sett vist sakene sine. Ja. Det er ikke sånn at han skal gå, altså, du er tyst da, her er sakene våre, hva vil du debattere, det er ikke sånn det faktisk fungerer. Sakene til de partiene ligger ute på nett, de uttaler om sakene, har Bergenslisten noe å si på det, så kan de faktisk gå imot det. Ja. Det er jo klart, og det er der jeg faktisk sitter og sliter litt, og selvfølgelig du etterligere folk at de ikke har skygger, ikke har saker, og så går du på en sak i hele innlegget. En fucking sak. Ja, og som mange, vi har prøvd, mange har sagt mange ganger allerede, bryggen må graves opp uansett, for det må legges nye rør og ledninger der, uavhengig av om bybanen kommer eller ikke. Og stemmer du på Tystad, så stemmer du på mer bompenger, dyrere bompenger, du må betale mer i bompenger, og du må betale lengre. Fordi at tunnelløsningen er dyrere, og nå har han lansert den i dag til og med en annen løsning med undergrunns bybanestopp under bakken, under torgermenningen. Han skal både ha det og tunnel. Altså, hva tror dere dette koster? Så bare legge bybanen over brygget. Tror du virkelig under fargeavgjengen, for det vil i hvert fall ikke gjøre faktisk til anleggsområdet i Bergen. Hva tror du virkelig at en undergrunnsstasjon under Torgermannen ikke kommer til å medføre at hele driten må stenges ned i 10 år? Ja, da får du faen med trom igjen, altså. Det er,
altså, fyren er jo, lider jo av et eller annet, det er jo noe psykiatri her, og det er jo, det er jo narsisisme på et nivå som er helt fuckings innsides. Men det er jo, men han har Bergenslisten, og han etterlyser andre saker, og de sier jo at de ikke er et ensaksparti, de har jo andre ting på gang. Og da lurer jeg på, men når du ser gjengen så er rundt dette her prosjektet, det er jo folk fra FAP og fra alle veier, hvordan skal de enes om andre saker? De er enige om denne saken. Hvordan skal de enes om barnehager og sykehjem og andre ting som faktisk er jævlig viktig? Det lurer jeg på, for der er jo de sånn, når du ser hvem som er med, så er det folk med i utgangspunktet motstridende. Men de enes ikke, til og med Høyre, de virker, altså de Høyre klarer seg vidt å ta tak i Fremskrittspartiet i den byen her, men tror du ta tak i Tystad? Nei, Høyre folk i den byen her er for skikkelig for at de ikke orker det greiene her. Men det er litt morsomt, det er litt innlegget at, han skriver innlegget, det er mulig å drøfte politikk, se på MDG-bakke. Han overskygger AP i byrådet, og han overskygger meg i opposisjon. Ja, tusen takk, Trond Tystad. Ja, jeg så han på TV nå, men hun Maritten, hun var jo ikke så fornøyd med. De måtte endre på ganske mye så på Vestlandsrevyen i sted. For at, ja, Marit Vanke? Ja, hun var på Vestlandsrevyen i sted, og så var han er der bakke også, vet du. Nei, liksom, ja, de, for det er MDG, de var jo villige til å gå i kompaniskap med Høyre, eller samarbeide med Høyre. Det var, så jeg faktisk. Ja, og da var Marit Vanke ute, og nei, det der, da måtte de endre på veldig mye. Det hørtes ut som de omtrent måtte stifte nytt parti og nytt partiprogram for at hun skulle være med i. Ja, jeg tror det Marit Vanke var på lugar med deg, jeg, Knudsen. Ja. Du ser for denne litt hese stemmen noen stønner skikkelig når du bare kjører på. Det er ikke grenser for hvilken posisjon du kan få MDG inn i med dine kjærtegn, for å si det sånn. Feil kommune, vet du. Ja, det var det. Askøy, det var faen meg helt feil kommune. Det er viktig, folkens. Dere kan jo få... Dere kan jo... Nå kan dere også velge, hvis dere velger Bjørn Tore Olsens pornoregime i Bergen, så kan dere velge mitt pornoregime på fylket. Det er viktig. Mm. Ja. Jeg står bare på 11-plass til fylkefolken, så hvis dere går mannen, så folk i Askøy, det er hva dere skal gjøre. På Voss, det er hva dere skal gjøre for noe. Ja. Det er jo. Jeg så forresten at Bjørn Tore Olsen er ute med nok en film. Ja, nå skal han drive og sånn appellere til folk sånne barndomsminner og det jeg har sett på TV og sånn opp igjennom da. Så nå er det Brødrene Dal han driver og spiller på. Han er ute med en film som heter Professor Drøvel og Rektalsteinene. Fy faen, altså. Er det oppfølgeren til Avalkulen, alt jeg på å si? Nei. Ja, Dr. Drøvel og Rektalstein, det er jo så kynisk, og det er jo absolutt ingen respekt. Ja, nei, han er åpenbart, han er jo rødt, men han er jo så kommersiell, så det spruter etter å si. Milf sagt. For sine milf. Men folkens, vi skal faktisk feire. Det er litt morsomt når jeg ser tilbake på ting som vi kan feire, liksom, som jeg har vært med og kjempet for. Og jeg synes egentlig, jeg ikke får skryte, men jeg vil ikke ta æren for alt, selvfølgelig. Jeg er jo ikke Trond Tystad her, men bibliotek på Laksvåg. Mm. Det er morsomt å endelig se det blomstrende på en Laksvåg, og det er populært, faktisk, som vi sa det kommer til å bli. Mm. Og det som også blir 10 år, det er litteraturhuset. Mm. Ja. Faktisk. Jeg må jo innrømme at jeg... Ja. Nei, kom igjen, folkens. Nei, jeg må jo innrømme at jeg var jo mer på... Jeg vet ikke hvorfor. Men jeg var litt mer på litteraturhuset i starten, og det var helt nytt. Sikkert fordi det var den gangen var det nytt og spennende. Og sånn. Men så har det på en måte falt litt vekk da. Jeg vet ikke, men det er det jeg driver med har blitt litt mindre aktuelt etter hvert og sånn. Men det er jo spennende konsept, og de har jo litteraturhus veldig nesten noe i de aller fleste byene i Norge da. Ja, og det er en plass for sånn foredrag og litt sånn her. Men så er jo da flere sånne
blant annet forfattere og ut og sier at nei, det er småborgerlig, og det er mye sånn her merkelige karakteristikker da. Men jeg vet ikke, jeg har prøvd å bruke litteratur og så litt sjø, altså når jeg har liksom har arrangert et eller annet i politisk sammenheng, så det er jo litt sånn her fort gjort at jeg synes det blir litt dyrt og litt sånn styrete da. Så jeg vet ikke, jeg synes jo kanskje at biblioteket er jo jævlig bra, men jeg synes kanskje biblioteket burde ligne litt mer på, altså ha et tilbud som var litt det samme som litteraturhuset igjen, med litt med møterom, flere foredrag. Men det har de faktisk, altså hvis du sjekker igjennom. Ja. Men helt sant, med gratis film for voksne og for barn, og det her skal jeg si det, folkens, de har også podcastmuligheter der. Så det er også borte fra, hvis dere titter inn en av dørene i studiet der snart, så kommer vi til å ha podcastforesendingen der nede. Ja, men skal vi ikke bare ha råd da? Hæ? Lager bar eller nattklubb der også. Det var noe du sa. Det var kult. Det er kafé i første etasje faktisk, der du kan faktisk sitte og kose deg med kaffe og litt øl, og det har vært små konserter og alt mulig der nede, så ja, faktisk. Ja, nei, det er bra greier det. Jeg er ikke helt enig, det er småborg-litteratur. Så nå var jeg på debatten for faktisk litt over en måned like før jul, faktisk, på vegne av Rio. Det er en brukerorganisasjon på Rysfeltet, og mot Fremskrittspartiet og SV. Liksom. Og det var en veldig god... Det samlet var jo at flere kunne vært der, og men debatten ble streamet live og ligger ute på nett, så det er jo sånn... Ja. Altså, litteraturhuset blir liksom litt hva du lager det til, liksom bare sitter på utsiden og forventer at folk skal lage en profil på deg for at, før du gidder å gå dit, så blir det feil. Du må gå dit og gjøre det selv, men jeg synes, jeg må si, min lommebok, den er litt, jeg synes egentlig biblioteket er bedre, for biblioteket er såpass lavtarskel at den som helst kan gå inn der. Ja, det blir alltid en viss gruppe som er på litteratur, som jeg synes ikke det er galt det heller, for det liksom, du kan ikke lage et hus som favner alle til hver tid. Nei, jeg er helt enig. Nei, altså, jeg synes det er flott at man har litteraturhuset. Altså, jeg mener ikke at det skal være likt biblioteket for all del. Det er sant, og det er det heller ikke for så vidt. Men jeg bare tenker at, som du sier, kanskje biblioteket kan bli enda mer folkelig igjen da. Ja. En litt, sant, og ha så du, enda mer sånn ja, bare forfattermøte, foredrag, sant, at du kan låne, som du sier, både studio og møterom og alt det der. Det er film for voksne, ja, hva er det da? Bjørn Thor Olsen står og spiller inn et eller annet på studio. Ja, det er bra, det er for all del. Jeg var på foredrag i forbindelse, det er jo et stund siden, det var jo rett før rusreformen, da var vi der. Da var det en kjæring fra IOGT, hun ble så forbannet at hun kjelte ut Kenneth og gikk. Hvorfor det? Hva? Nei, men Kenneth, da, han da. Ja, det er jo Kenneth Alexander som er leder for... Ja, og han, det var han og Bjørn var der også. Han er inne i... Bjørn Dahl, ja. Ja, masse folk, og nå står det stille. Jeg er jo venn med han og chatter med han. Det er han politimannen som er sitt sønn. Masse bra folk. Og nei, da var det en kjæring fra IOGT. Hun gikk i vranglås og gikk... Og da tenkte jeg, steiket, dette var bra, liksom. Altså, for det, hun tappte jo fullstendig ansikt, for hun ble rett og slett sint. Og det var jo, det hjalp ikke for rusreformen, men det var jo til vår favør uansett vi gikk på. Det er jo, ja, det er sånn smålig. Men ok, greit nok, de tappte en debatt. Vi kunne jo faktisk si veldig mye om politiet og rusgreiene, men jeg tror vi skal holde litt unna det, for nå må vi ta den saken som alle har ventet på. Ja, folkens, dere vil ikke bare når dere koser med øl, bare ha gamle venn snakke politikk. Men Bjørn Thor Olsen, ja, han hadde ikke 50-årsdagen sin og feiret det her i tillegg. Leger, det er forskning.no, leger bør skrive ut vibratorer på resept. Ja! Og det, vi kan le av dette her, men det viste seg faktisk at hvorfor man trenger, vi kan le litt, men først skal jeg ta den seriøse delen av det. For en del år tilbake, så, og på slutten 1800-tall til 1900-tall, så var faktisk, du kunne gå til leger der de brukte slike sånne apparater, fordi at kvinner var hysteriske. Hysteriske fordi menn ikke klarte å tilfredsstille de antageligvis. De trodde jo kanskje det at klitten var et land på
som forsvant under med Antarktis og, eller Atlantis, mener jeg. Så, og bøttpløgger faktisk, det var faktisk brukt mot hodepinne. Det er steit ut, men det var faktisk ut bøttpløgger på hodepinne. Jeg må si at han, Karl, fant ut det, at han kunne selge det på den måten. Hvordan du kan bare gjøre seksløkket og så bare selge det rett i trynet for å si, nei, legemiddel. Den her, hvis du bare kjører den opp i rassen. Ja, vet, det er mye nerver i der, vet du, så du kan avspenne både det ene og det andre. Så både hodepine og nakkesmerter og alt mulig bare forsvinner. Men jeg synes jo, man skal stoppe der, altså, jeg synes jo like at kan begynne å skrive ut Bjørn Tore Olsen på brun resept, da. At folk som har ymse lidelser, bare kan få en seanse med Bjørn Tore Olsen, og selvfølgelig ja, så her må vi ta kvinnehelse på alvor. Det skal vi. Det har vist det at det forskes utrolig mye mindre på kvinnehelse enn mannehelse, og derfor har en del kvinner dårligere helse enn menn. Det er jo faktisk veldig alvorlig. Så jeg tenker altså, det skal være litt seriøst. Det er faktisk, det er alvorlig, det er skjevfordeling. Men, tilbake til litt useriøst igjen. Men, da synes jo man skulle, spesielt overfor MILF-publikum, MILF-andel av befolkningen, det var mulig å skrive ut Bjørn Tore Olsen på brun resept, der du får en seanse med, der han liksom bare løser opp både det ene og det andre, og vet akkurat hva senter han skal stimulere for å håndtere den og den lidelsen, liksom. Det medfører lidelser også, jeg mener hvis han slipper til, sant, med de enorme stakene, eller ja, dere skjønner. Jeg hører Bjørn Tore Olsen prøve å lage det som et dildo svar på The Swiss Army Knife, nemlig. Men du kan liksom dra ut en liten buttplug der, klittstimulator der, analrenser på det ene stedet, og støvsuger i tillegg. Kommer det et sånt oppslag, professor på Haukeland sykehus har forsket på skånsom Bjørn Tore Olsen-behandling. Hadde ingen varige men i anus etter 4 uker med Bjørn Tore Olsen-behandling. Det kommer også internasjonale medisinske blader og sånn, så ja. Det høres jo bare helt nydelig ut. Ja. Men det her har blitt interessant, for hvordan skulle man delt dette her ut? Hvem skulle fått det? Hvordan skulle det gått frem? Til fastlegen og fremlegge et problem, akkurat så når du har halsbetennelse eller covid eller you name it. Så må jo det bli opp til fastlegen. Du har skrivet ut resepten akkurat så på penicillin og you name it. Hjertemedisin eller hva man måtte trenge. Men altså hvis du blant annet kan minske inkontinens og økt muskelstyrke i bekkenbunnen. Ja, altså dette kan jo Bjørn Tore Olsen også fikse, for å si det sånn. Altså skal du omfavne og stramme rundt noe så stort som det han har, så er det jo klart at det er et par sesjoner på timer med han, så er man jo som en spredt og stram ungpike igjen, på å si. Altså, blå resept, det må jo bety at du egentlig har et jævla stort behov, da. Du skal få det på blå resept. Da får jo du har du egentlig uendelig tilgang. Har ikke du det? Så det er blå resept. Du kan jo sitte på noen sånn der e-resept i tillegg, så kan du liksom hente den ut hvor som helst. Ja. Du henter den inn og ut på hvor som helst. Så du slipper å skjule den faktisk i vesken, faktisk, når du skal reise ned til Oslo. Du kan bare hente en der nede, kan du si det? De presenterte nylig sine funn på en konferanse arrangert av den amerikanske foreningen for urologer, og publiserte i den forbindelse et sammendrag i tidsskriftet The Journal of Urology. The Journal of Urology.
Han er visst egen blad. Men da tenker jeg, hva finnes det en sånn journal-analogi, jeg holder på å si? Altså, er det ikke en sånn tidsskrift for litt lengre brak? Mulig. Det lurer jeg på, for å si. Altså, du kan jo ta kontakt med Haukland, det urologiske høre med de vet sikkert det. Ja, ja, det er sikkert, det kan jo være de synes det er en revva idé, da. Ja, jeg har hørt om det prosjektet som fikk ble avvist av Forskerforbundet, for de bedte om en revva idé. Sånn. Ja, det er bra. Nei, det her var så gøy, Anders, at nå må vi nesten, vi kan ikke le mer. Ja, nei, jeg får snart krampe. Og latter krampe. Ja. Jeg må si det at vi må gå tilbake til Bergen igjen her, faktisk. Jeg skal ikke spille en låt her høyt, men jeg bare synes titlen på var nydelig. Hvis du tenker koffert, så mener jeg sånn, å, det er så ekkel og griset. Nei, men hvis du tenker litt koffert, så blir det sånn store del av livet ditt faktisk egentlig langt morsommere. Ja, ja. Det her er bompengesang for laksevåg som heter, vi har ikke råd til ringen på grunn av ringen. Jeg tror du får ringen, da kanskje du, hvis du leaser bort ringen, så får du kanskje råd til ny ringen. Ja, men det er jo det er helt fantastisk. Og dette er jo en gammel sånn klassiker fra 80-tallet. Det handlet om da de skulle bygge ut de der veiene mot Askøy og Loddefjord og utover der. Så ble det jo bompenger selvfølgelig, sant? For å finansiere dette. Og så lagde de en protestsang som het vi har ikke råd til ring på grunn av bompengering. Nei, vi har ikke råd til ring på grunn av ringen. Sånn, ja, vi har ikke råd til ring på grunn av bompengering. Vi har ikke råd til ring på grunn av ringen. Det, altså, de kan ikke ha tenkt mye hvorfor de så langt. Altså. Nei. Det er jo helt fantastisk. Ja, men så er det i sånn form for musikkvideo med gamle, fine bilder fra Laksevåg med, intervjuer av sånne folk, så hvis det blir bompengering, så går det til helvete, og liksom jeg tror mange av de der i ettertid er ganske glad for at de grepene den gangen ble tatt for å si det sånn. Så, men det er jo dette er jo enda mer inspirasjon til Bjørn Tore Olsen, da. Han er jo å lage en film om bompenger i ringen, liksom, så er underfinansiert, og ja. Det bør være. Vet dere hva jeg lovstår på de der bompengene? Jeg var liten gutt, da var det bompenger på Pudefjordsbro. Oh. Ja. Det var, altså, ja da. Det var svært sånn at boden, når du kom over broen og svingte mot Laksevåg, sant? Da gikk det var Løvstokstunnel var vel sikkert kommet, men det var jo ikke den der Damsgårdstunnel, og det er mot alle måtte jo, så skulle til Sotra og Loddefjord og Bergen Vest måtte jo kjøre rundt Laksevåg der. Og da var det, nå kom over Pudefjordsbroen, jeg har vært med å stå i kø på broen, for det var så mye folk som skulle betale, for da betalte de alle de hadde klippet bort i denne her, så var det kvinnfolk som, eller noen damer som satt og tok betaling i en sånn bod. Ja. Det var jo på en måte på Gjøretøst. Det var jo bompengebord på Danmarksplass og på borte med handelsgymnasiet og alle retninger ute i Sandviken. Måtte du levere inn pengene manuelt? Det var jo ikke lang kø for å betale denne forbannet bompengen. Jeg husker til og med når de skulle automatisere bompengen, så var det jo faen med mange som var imot det også. Det var helt utrolig. Men det er de vanlige bompengene, for de kom jo når jeg var ungdom, for de kom jo på 80-tallet eller midten og slutten av 80-tallet eller noe sånt. Og det var bompenger i Fyllingsdal, husker jeg, for å kjøre gjennom tunnel til byen. Ja, det husker jeg godt. Ja da.
For det var jo, du stod i kø for å betale bompenger, og så var det at når husker du, folk, en del så hadde sånne månedskort, så de fikk godt bare kjøre gjennom. De, sant? Men de måtte jo betale månedskortet manuelt i denne bompengeboden da. Så på slutten av våren, husker min farmor bodde ute i Fyllingsdal, så var det jævlig lang kø over hele forbannet Puddefjordsboen. Og da skulle både de skulle betale for en passering, pluss alle skulle fylle på det der jævlig månedskortet. De stod i kø for å betale inn den der. Det var jo helt utrolig. Ja, fy faen, det var tid da. Det kostet to... Ja. Ja. Jeg må bare si at den beste låten men han, med, når det kommer til bompenger når vi snakker om det, det var jo den der fra den der fyllefesten til bompengepartiet, han ligger bare på YouTube med den der, med sin skål eller hva det var. Den er jo legendarisk. Ja, ja, ja. Dette skal det være tre minutter. Ja. Han fyrer den som. Jeg har ikke sett Trym prøve å fylle et nytt parti for det, så kanskje han er ute av politikken, eller hva kommer han til å gjøre neste gang? Han har plaget folk med å lage sjokolade. Ok, Trym skal ha en ting. Han lagde god sjokolade. Ja, men det er jo bra han kan nok. Ja. Det er jo fint for faen. Men arbeidsmiljøloven, jeg kan stille spørsmål ved at han er klart å følge. Men ok. Ja, nei, den vet vel ikke han, har jeg hørt. Det var jo noe i avisen, jeg husker jeg, om det også. Ja, ja, ja. Nei, men alle de som men vil til, altså, sånn som på engelsklisten, som vil gå tilbake i tid, vil jo, sånn, til den tiden, jeg husker når vi skulle ta bussen i Bergen, så måtte, skulle for det første, så betalte alle kontant til sjåføren. Noen hadde sånn, fått sånn kort, men de måtte jo plinges hos sjåføren, uansett. Ja. Så bussen kom jo frem med aldri i gang, for alle skulle betale kontant eller stemple kortet sitt. I tillegg så måtte også bussen til å gå i blant trafikk og vente på rødt lys og alt det der. Så måtte også bussen stå og vente på de skulle betale denne fuckings bompengeringen. Og det er jo, jeg tror vi alle kan være jævlig glad for at sånn er det ikke lenger. Vi har fått bybane med effektive kollektivsystemer og bompengekrevingen går automatisk og sånn. Men denne jævla Tystad-gjengen, de vil jo gå tilbake til sånne der... Vi har ikke råd til ring på grunn av ringen. Så folk skulle betale 2 kroner, hva det var krise. Det er det jeg tenkte på igjen med Bergenslisten. For han, Trond, er vel for at det skal komme en bybane, det er bare brygget han imot. Men en del av disse menneskene som jeg ser, det er jo gamle FAP-tryner og sånn, som så er imot alt sammen med denne gjengen. Men det jeg lurer på, de stiller seg inn i gjengen. Dette her kommer til å gå til helvete. For jeg husker røykeloven, alt kommer til å gå til helvete. Bompenger, alt kommer til å gå til helvete. Bybanen til Nestøen kommer til å gå til helvete. Nå har lagt den gjennom Nestøen sentrum, gå til helvete. Lagt den til lagunen til helvete. Ingen kommer til å ta den til Flesland. Herregud! Og tid å finne på litt nytt materiale nå. Ingen kommer til å bruke den. Ingen kommer til å bruke den. Jeg tar den faktisk hver dag på jobb. Ingen kommer til å bruke den. Ja, alle de stappfulle vognene som går hvert 15 minutter, de kunne fylt som busser. Yeah, right. Ja, da hadde det blitt kø, du. Ja, right. Ja. Ja, nei, da, men det er jo det, del av argumentet til disse her også. Det var at de skulle ha masse flere busser til Åsene. Og egne, helt egne kollektivfelt og noen greier. Så bussene kunne bare gønne på. Jeg tror til og med noen var miljøvennlig at de skulle ha elektriske busser. Ja, men det er ingenting som er kø etter en buss. Nei. Uansett... Vi Dagbladet trodde skulle begynne å studere kirkestoff, men det gjør det ikke. De snakker om godeste Ulrik. Ulrik er 32, han har hatt sex med hundrevis av gifte. Altså, ja. For det første skal vi først, la oss begynne med det å være 32 og ha hatt sex med hundrevis. Jeg tror kanskje han overdriver tallen litt grann. Ja. For det fleste menn, kvinner trekker fra, menn legger til. Nummer to. Og, ja. Hundrevis av gifte. Er det noe spesielt? Altså, hvis jeg skal prøve å ha en one night stand på byen, så har det noen ganger skjedd faktisk av til at tilfeldigvis den andre personen hadde vært sammen. Det er ok, sånn, og det oppdager man jo veldig fint i en by som Skien, kan du si. Det blir ikke så veldig populær. Men
hvis du gjør det gang på gang på gang, så får du en fetisj nesten for å prøve å gifte sex med gifte kvinner. Ja. Ja, men det er sikkert det. Jeg må snakke ferdig her. Så han, nå åpner Ulrik om det som skjedde. Hvis du har sex med hundrevis av gifte, skal jeg banne på. Det er jævla mange som vet det allerede. For det temaet blir tatt opp hos noen ekte menn. Så da, ingen vet hva han egentlig er for noe. Du sitter og fucker som spiller orgel, så de fleste vil ikke fucken se deg spille i kirken uansett. Hadde du blant annet hatt sex med hundrevis av damer i Bergen, og stått om man har fellet og spilt husgitaristen da, i helgen, så tror jeg veldig mange hadde fucken visst hva du hadde gjort. Ja, men han er jo kirkeorganist og en god samaritan som vil tilfredsstille de aller fleste. Det er jo et godt kristent menneske, dette er han, er Ulrik. Det er vel tilfredsstille folk på... Ja. At folk er gift, det må jo de, at folk er gift, må jo de klare på seg på selv. Altså, jeg synes ikke det er hans feil. Nei, så, det er jo ikke... Han benytter jo... Ja, han har jo... Altså, ja. Ja... Fordi, nei, altså, det er forståelig det. Det er så klart, de har ansvar, og de har ansvar, og de har ansvar, men altså, jeg vet ikke helt om jeg skal... Altså, ingen vet hans fortid, og så stiller du selv opp i dag, forteller om det som skjedde. Ja, vi vet hva som skjedde, Ulrik, du hadde 600 sekunder. Så jeg trenger ikke på talen for å lese resten av artikkelen. Men altså, tror du det stemmer da? Dagbladet har jo vært ganske på i det siste. Det er jo for meg, jeg har jo sagt det før, det er jo hver en aktuell rapport. Det er jo så mye rart i det der Dagbladet med nakne nonner og sykepleier, og det er jo hele, det er jo bare greier. Jo, men Dagbladet er sånn at det kommer en ny mutasjon av det forbannet viruset, for eksempel det forbannet koronaviruset. Sånn, nytt livsfarlig kan være den nye gamechangeren. Hvis du fortsetter på den måten her, så kommer folk, du kommer til å skape så mange antivaksere, og der bidrar Dagbladet, men nå vet jeg i hvert fall hvilken kirke vi skal gå i for å finne en organist som har sekserfaring, i hvert fall. Det er bra å vite, Dagbladet. Det er takk for informasjonen. Det er noe tross alt bedre å være, bedre å være kirkeorganist enn kirkeonanist. Altså, når du ser på kirkeorgel er flott. Altså, det er faktisk vært på sånn kirkeorgelkonsert i Johanneskirken en gang, og bare en sånn åpen kirke en kveld, og kunne bare sette deg inn på bakreste benk, bare sitte og høre på et par sanger. Det er jo flott det, altså. Stemningsfullt og fint. Det kan være fint å høre på det. Men og alt sånt. Men de største pipene på denne kirkeorgelet er jo, ser ut som det er faktisk en avstøpning av utstyret til Bjørn Tore Olsen. Ja, de må passe på rørene like ren og fine der også for at det skal funke. Så, ja. Det kan jo være at det kan være masse damer og milfer som tenker at den kirkeorgelmusikken hans er som lyden av kuken til Bjørn Tore Olsen, og derfor er det veldig tiltrekkende, og de vil ha mer av han og Ulrik. Det kan jo være der det ligger da. Eller derfor de ligger, man holder på å si. Ja. Ja, nei, det er jo helt korrekt det, altså. Det er jo helt korrekt, men uansett, Ulrik, jeg håper du finner et nye liv blant orgel, og håper du kan spille litt oppa-musikk, og tenk, det jeg skal si for noe, vet du hvem som er stor orgel-entusiast? Nei, jeg er jo spent. Alle kjenner til kongen av summetonen. Ja, Terje Haugom, han elsker bussenfiler og orgler. For en kombo. For en kombo. Ja. Nydelig. Kongen av summetonen og orgelelsker. Summetonen kongen og orgelelsker, og de mener at CO2 er livets gass. Det er det der demokraterne a la 2023 i Norge. Men de er jo rett og slett ikke normale. De har forresten skiftet navn, ser jeg nå. Nå heter de Norgesdemokraterne. Nasjonaldemokrater, ikke det?
Ja, jeg husker det, Nasjonaldemokraterne, men det heter Norgesdemokraterne. Men så leste jeg, han den her galningen som var kikket fra FAP, han den her, på Facebook var jeg med i en sånn gruppe, da gikk han jo den, kalt han seg for Geir Gråbein, han er sjefen. Geir Gråbein? Han kalte seg for det, men han ble kikket ut fra sånne Facebook, nå var han i FAP til og med. Men han kunne ikke gå sånn, han var jo døds, han var jo for rå fordi han fikk jo fyken i FAP i Oslo. Men han, mann der da, han hadde, jeg fikk se en sånn, det var en annen som sendte meg en link. Det var den han som skrev på, sikkert på de der Norgesdemokraterne sin side, hvor han støttet Chartersveien. Han var en ærlig sjel og hadde baller og virkelig. Da ser du hvor de der ligger an. Å, herregud. Og så de sier, vet du, så er de forbannet da, for det at når disse meningsmålingene kommer, så er de med blant andre. Og nå var de litt sur da, for det at det der industrigreiene, IMP, hadde plutselig fått en egen sånn søyle på dette diagrammet, vet du. Og da var han Fromreide her ute på Askøy fly forbannet, vet du. For det at han mente jo at de var jo like store som de der IMP. Ja, det er riktig satt. Bjørn Olsen er ikke å stjele det partinavnet bak INP, intimpenetrering, eller noe sånt skal det hete. Oh. Ny... Det er vel, altså, du er kreativ i dag. Du er. Men la oss gå litt videre i kirken, for de er bare knullorganister i kirken. Det er sånn, dagen, forresten, jeg har blitt sparket ut, jeg får ikke lov til å kommentere, jeg har blitt blånektet å kommentere på avisen Dagen på Facebook, faktisk. Ja, du okay. Er avisen som måtte lide på grunn av ytringsfrihet i sin tid. Kan ikke ha Trond Matten Tveiten, men folk kan kalle homofile for pedofile uten problemer. Når du tar dem, så er du plutselig for sterk for avisen. Det er fantastisk. Jeg følger med på Facebook. Det blir mye rare sjeler der også. Men uansett, Dagen.no skriver om aktive kristne som møtes jevnlig for å drikke seg fulle. I trygge oppgivelser. Og det at de faktisk gjør det i trygge omgivelser, det synes jeg det høres jo bra til. Jeg har ikke noen måte å fokusere seg litt av og til, og da er det greit å gjøre det med andre mennesker. Liksom, ok, du kan trygge omgivelser for meg av og til å sitte foran TV-en og se på. Før så var det en kanal som heter Showtime på TV, som jeg satt og så på den, og så hadde en gang i måneden hadde det Asian Rage. Da kjøpte jeg liksom 2 6-pack med øl og masse popcorn, og så satt jeg og koste meg og drakk meg full alene. Trygge omgivelser. Så kanskje, for jeg har alltid sett at det er greit å være litt asosial. Disse folkene her, de møtes jævnlig, men dette er nok til å da faktisk ta og skrive en sånn sak. Og jeg, ærlig talt, jeg ser ikke problemer. Jeg synes egentlig det er bra at de gjør det på den måten. Trygge omgivelser. Ja. Men jeg har ikke tenkt Dagen. Hva var det egentlig de gikk i da? Disse kristne da? For det at de gjorde det, eller? Nei, altså Dagen har hatt en sånn og det der følger tongen en stund på kristne som nyter alkohol da. Og den der brytningen at det er stadig flere prester som nyter alkohol og personlig kristne og sånne ting. Så dette er da som jeg er inne på, altså, de er jo litt søtt, ikke sant? De møtes for å drikke seg fulle i trygge omgivelser. Og jeg synes jo det er flott at de, i stedet for å plage alle andre, at de gjør det i trygge omgivelser. Det er jo helt supert det. Det er bra. Jeg står nylig sånn, eller nylig, for en tid tilbake, sånn NRK hadde en sånn der spalte som ikke spør om det. Da de spurte de sånn, forskjellige grupper i samfunnet, og minoriteter, og det er så forskjellig, sånn ting som folk har, sånn, var det prester en gang, så sånn, har prester sex, liksom, ja, vi har sex, vi også, og sånn, men så var det sånn, spurte en kvinnelig prest, ja, hender det at du drikker deg full? Hun bare, ja, jeg drikker dem faktisk av og til full, og jeg må innrømme at jeg synes det er jævlig deilig av og til. Jeg synes jo det er nydelig, da, at, jo, men sant, og hun fortalte liksom at, ja, det å være prest, det er jo ikke bare, sant? Du må jo gå med dødsbudskap og... Ja, altså, sant? Sånne sjelesorg for folk står i en jævlig situasjon og alt mulig. Så hun var jo ærlig på det at nå var det fri, så var det faktisk av og til digg og bli skikkelig godbrisen og litt småfull, liksom, for å kule og slappe. Jeg synes det er nydelig med sånne prester som ikke er prektige, men liksom har innrømmet det. Ja, til med de og liksom liker å ta sånne gode glass av og til, da. Åja, vi hadde jo en diskusjon for en hel podcast tilbake om man snakket om av og til ta et par pils når det gjelder sjelesorg og lignende, så ja, for av og til er det greit å få vekk den verste biten av det. Selvfølgelig ta og drikke en flaske viske hver dag som er over en periode faktisk, når jeg mistet min mor, det var kanskje ikke akkurat den smarteste faktisk jeg gjorde, kan du si. For jeg husker egentlig lite fra 2000 til 2003, men
Det får være en annen sak. Ja. Det er ikke en måte man skulle skjønne. Ta et par pils for oss å flate ut litt, bare få åpnet seg litt. Det synes jeg er helt greit. Og, det er litt skille mellom idealisme og hvordan ideelt ønsker at verden skal være, det hvordan verden egentlig er. Og ofte forholde seg til fucking hvordan virkeligheten er, hvordan mennesker er litt mer kompliserte enn det skal være til, kan du si da. Det er fantastisk. Altså det er jo, Du er inne på det der programmet. Jeg har sett i det programmet et par ganger. Jeg så det der med prester. Jeg mener hun er der, hva heter det? Gylva, hun med Dredsner, hun presten borte i Oslo. Gylva, var det sånn? Ja. Gylva. Ja. Fett navn. En kul dame til presteværen. Hun er jo en av tre som er innstilt til biskop i Bjørgvin. Det kan jo være. Tenk, for de kristne da, sikkert for andre også. Hun er jo blant den gjengen en av de mer fornuftige. Ja. Nei, men ja, absolutt. Nei, men jeg skulle si at det er jo alltid forskjell på å barbere seg og skjære seg haken, sant? Altså, selvfølgelig bør man ikke begynne å drikke en flaske sprit for dagen hvis man har sjelesorg. Altså, men så sier jeg, jeg synes ikke ærlig på det, i stedet for å være sånn prektig og perfekt, og liksom, nei, nå liksom skal ikke jeg ha noe alkohol og sånn, så jeg tror det heller, vi bør være ærlig på at, ja, så du sier, noen ganger så kan det være greit å ta seg noen par øl eller glass vin, liksom, så du sier, for å åpne seg litt bedre opp da. Og kanskje, sant, og som jeg har sagt, flere ganger, en gang jeg var i en begravelse og meg og noen andre, det var liksom sånn at det var ikke noe sånn, det var egentlig kjent det godt, men det var ikke noe sånn nær familie, og det var liksom, jeg forstod det sånn at minnestuen skulle liksom være for nær familie, så jeg ville liksom ikke blande meg inn der da, sant, jeg følte det var litt sånn, var litt feil, men så var meg og noen andre som hadde samme forhold til han fyren, som, altså litt sånn, litt distansert, men samtidig vi kjente godt. Vi gikk på en pub og tok 3-4 halvlitre og snakket mye om han, og hadde egentlig en ganske fin form for litt sånn alternativ minnestund da. Og det var egentlig ganske digg. Og, ja, det er da jo. For kompisen min, han kjørte seg helt på motorsykkel i Thailand for noen år siden, og vi var en gjeng da. Ja, ja. Det var ikke en egentlig kristen begravelse heller, men det var en mer humanistisk, men det var faktisk Tore, Brekkeflat, han så holdt tale. Og det var ganske kult, sant? For Fredrik var en skikkelig rocker og flink kokk og rocker, sant? Så han, der var det Metallica og Neil Young i begravelsen og skikkelig greier, og da var vi en gjengst på folk og røvere, og jeg fikk faktisk kjeft av kjæringen, for jeg kom hjem dagen etterpå, så lenge var det gravet. Jeg kom inn med taxi når hun skulle på jobb. Det var rett full fest der. Narspil borte sin gjeng på Møllpris etterpå. Og, ja. Spilte alt sitt. Kompisen var digget og snakket om han og så på bilder av han. Og, ja, det var kjente greier. Ja, sant. Og, altså, nei, det heter jo gravøl. Så jeg synes det og gravøl for folk som har gått bort. Altså, selvfølgelig, først ta en seriøs sånn, besettelse eller det ordentlige greien. Altså, for all del, litt mer formelt og med respekt. Det må man jo, sant? Men når liksom det er avsluttet, så synes jeg det faktisk kan være fint å ta seg noe, ta noen glass til minnes vedkommende som har gått bort på en litt mer uformell måte, da. Hei, og folkens, dette her går faktisk videre, og det går videre, og det går videre. Jeg synes, nå har vi vært litt seriøse, folkens. Så. Ja. Så helt til slutt, la oss snakke om en person som du har faktisk havnet på Venstrefest med, faktisk, Anders. Og du ble hengt, jeg husker du var så fornøyd, du var nysingel og ble skvist mellom Ari Kang Engedal og Barbara fra Farmen, var det ikke det du var? Jo, yes, stemmer det. Yes. Jeg var en ny single og skulle på sånn her Venstrefest, og så var det en eller annen jeg fikk for seg at det var så jævlig bra at de to kastet glans over Bergen Venstre. Jeg tror ikke det hjalp i lengden nå, men ok. Altså at de to... Men gavnet jeg mellom hun Barbro, Farmen Barbro og Gjengedal, og jeg var med på garage og holdt oi, på... Oi, oi, oi!
Ja, det var flere sånne farmerkjendiser som kom, og ja, det var ikke grenser for... ja, nei, det var... Synte ploget litt våtmark? Det ble faktisk ganske tørt akkurat... ja. Akkurat det der, da. Men nei da, det var morsom greie det. Men det var vel på den tiden når jeg... var på sånn der jazzklubb på Hotel Terminus til den der, hva heter den der den der baren Amundsen, den heter den som ligger i første etasje der på Hotel Terminus, ikke det Amundsen der, det er viskebar, ja, det hadde de i hvert fall, dette er jo mange år siden nå, når jeg var nysingel, og det er en sånn jazzklubb en gang, og jeg gikk bort en det var en sånn gjeng som alltid, skulle alltid danse sånn autentisk, sånn som så danset til jazz på 20-tallet i sånne jazzklær. De så ut som de hadde spasmer. Så jeg fikk jo for meg at dette må jo være utløp for en eller annen form for abstinens. Da. Så jeg gikk jo bort til en av de damene som stod og danset, så sa jeg bare til henne, jeg ser at du danser til jazzen, da liker du vel å få henne i rassen. Jeg kan bekrefte at det var ikke noe sånn skikkelig konge-sjekke triks. Hva skjedde da? Nei, hun ble... Jeg tror hun slo til meg, fikk til meg noe. Ja. Merkelig nok. Jeg husker bare dagen derpå, når vi satt faktisk på... Litt av historien var vi satt faktisk på... Tror jeg, vi satt på Café Special noen dager etterpå og drakk øl. Og jeg sa at jeg hadde ikke sovet på flere dager. Jeg hadde skikkelig mye jobb. Og du forteller den historien. Akkurat siden jeg skal ta en stor ølslurk og bare jeg må bli kastet ut derfra. Først måtte jeg dra historien ut derfra, jeg var så flausk. Det er jo vittig å si det. Jeg synes det var bra sagt. Ja, nei, det, jo, men det er ikke akkurat noen kjekke triks. Det er litt stor reste på, men det er liksom sånn... Ja, det er litt sånn... En helt annen, ja. En kompis som snakker kjekk. Han sa til en dame oppe på gamle, hva var det heter oppe i Rosgang, Exodus, alle de der stedene der, for mange år siden. Ja. Det er en litt røslig dame. Det, vet du hva? Jeg synes du svetter ganske lite til å være så feit. Han ble slått rett ned. Det skjønner jeg egentlig ganske godt, for det er veldig fint. Ja. Veldig ufint. Men, det var jo ganske ufint, men det som skjedde var at han ble irritert, og så var det, men det var han som ble kastet ut, det var jo hun som slo da. Men vaktene her var han ute etterpå. Så jeg tror han sluttet med å oppføre seg sånn da. Ja, men jeg synes egentlig det er helt greit å hive han ut, uansett det. Ja, det synes jeg jo. Jo, sorry Mac, men altså... Ja. Ja, jeg synes det er helt innenfor. Ja, jeg er helt enig. Det er ikke nødvendig å gå rundt oppføre seg sånn. Det synes jeg liksom er over streken igjen. Da. Det, en ting er litt sånn frekke seksuelle tilnærminger som er håpløse, som man blir avvist for, selvfølgelig. Sånn som den der som jeg dro. På den jazzklubben. Men det er jo liksom direkte omtale folks utseende på den. Jeg synes det faktisk er helt på sin plass at skal du grunn til å være sånn rævhål, så kan du bare komme deg hjem. Altså. Jeg er helt enig. Ja, nei, jeg er enig. Da fikk du rett og slett juling om. Ja, ok. Det var kanskje litt over det topp da. Det er jo kanskje... Jeg synes det er litt morsomt at han oppførte seg sånn. Og så ble han rett og slett... Hun hadde bare skyld. Hun fyrte rett ned. Ja. Anders, kom igjen, si det. Ja, denne saken handler egentlig om Eli Kari Gjengedal, som blir reddet fra å havne på porno-narspill. Gud hjelp meg. Ja, men her er det av en sånn lotto-program, det er den Ingeborg Myhre. Og så er det liksom, dette er utrolig disse her to liksom tilfeldigvis havnet på en sånn der form for swingersklubb. Var det i New York? Nei, Boston i USA. Og så liksom bare tilfeldigvis liksom, de visste ikke hvor de var, og plutselig var de på en plass med
en svær sånn der divan som folk kunne knulle på, og det viste pornofilmer på veggen, og vi ble reddet ut av en unnskyldning med at de hadde ikke konjak der, derfor hadde de ingenting i baren de ville ha. Yeah, right. Som om disse damene liksom ikke synes det har vært litt spennende å gå inn på denne lugubre kjappen, og de liksom ikke har skjønt tegningen litt grann en gang før de gikk inn der. Der må du lenger ut på landet med, altså. Nei, men altså, du kommer inn et sted, og du ser at det viser masse svære pornofilmer på veggene. Sorry, Mac, men da skjønner du hva slags sted det egentlig er. Ja, det er liksom... Det er veldig det. Jeg har vært inne på, ikke akkurat swingersklubben, men sånne steder med liveshow, både i Nederland og Tyskland og sånt. Du vet hvor du går. Du går ikke feil, for å si det sånn. Det er ganske godt å annonsere på utsiden. Nei, du kan faen ikke gå feil. Altså, det er, kanskje de damene bare innrømmer da, at de synes det var litt spennende. Og liksom, de synes det var litt spennende å være på sånne der sexklubb, liksom. Altså... kom igjen. Hvis det er jo bare, det er jo, altså, sant, og så synes jeg det ble litt mye, og så gikk det. Helt greit å si det, men sånn at, nei, vi forvillet oss inn der, visste ikke hvor vi var. Og plutselig skjønte vi at det var noe luguber. Nei, kom, den kjøper jeg ikke, altså. Altså, til og med Bjørn Tore, så, du, når du ser liksom, hører liksom smilte, hører liksom lydene fra filmen til Bjørn Tore, som var, oi, hva er det der inne for noe? Oi, er det porno? Oi, nei, det er folkens. Tror du går inn der, så tror du virkelig at de viser et TV-innslag om hvordan du rørleggeren fikser vasken, liksom. Yeah, right. Det er, eller liksom, du tror virkelig det er reklame for pizza, og pizzabud du kom på døren, og nei, den er, eller at du liksom, du tror liksom at kuken til Bjørn Olsen, det er en sånn anaconda de har på stedet, og liksom kan svinge rundt halsen på folk, det, nei, der må du faktisk lenger ut på land. Med slanger og sånt. Ja, de trodde kanskje de skulle inn og se en sånn naturfilm med han Attenborough og greier, med anaconda og... Attenborough, bloody Attenborough. Folkens, uansett, har dere deres beste knullhistorie eller knull på byen, saker vi tar opp alt mulig, så må dere egentlig bare kontakte oss, gutta på gulvet på Facebook, både Facebook-side og gruppe. Som alltid, folkens, dere kan høre oss på SoundCloud, Spotify, Anchor, Spreaker, iTunes, alle tjenestene du egentlig liker veldig godt. Mitt navn er Trond Vatne Tveiten, og med oss alltid har jeg... Anders Skoglund. Og Trond Knudsen. Det var gutta nå på gulvet med sending nummer 4 for Herres år 2023, og vi snakkes på. Ha det bra! Ha det bra! Hey. Du har lyttet til Gutta på gulvet.